Men är det ull? Ja, det är fett. Jag har en mjölklö. Det är nice. There you go. Kan vi kasta den här uppe i det här, tror du? Gingerbread. Sitter hela där julen och spiser svampfänger! Vi må ju ta en tömme. Ja, vet du. Bruno. Bruno. Men han går bra. 2 3. Kan vi bara först välkommen dem? Nej. Jul. Hallå, välkommen. Hej. Vi är igång. Och vi är tillbaka. Lite så olika. Ja då. Så nu ser vi idag så har vi masse godsaker her. Det er jo som sagt jul snart, og vi guttene her. Hjelp. Og vi tenker at nå så skal vi smake på de her nyhetene og ting vi ikke har smakt på før. Litt lusing på den der. Og så kakemenn, som dere alle vet, det er jo litt... Bestseller. Ser han. Hør her. Hør hvor saftig og god det er. Det blir godt. Kakemenn. Og hvordan ratingsystem skal vi gjøre i dag? 1-5 kakemenn. Det er 5 kakemenn inni den her, så det er 2 igjen. Dere får ikke de. Nei. Ja. Den ser jo god ut. Jeg starter med den. Den ser jo helt jævlig ut. Jeg tar en liten knekk. Ja, knekktest. Ja, veldig seg. 3, 2, 1, smak. Skål, gutta. Nå nærmere gipsplater, men det er vanskelig å komme. Ja, jeg tror jeg må ha et brus for skjønne her. Eta tørr. Den var god. Stemmer som vanlig start. Den der får en ener. Veldig tørr, men ellers. Tommel opp. Jeg vil gjøre den her. Også, jeg tar 1,5. Den smakte ok, men konsistens og alt annet. Helt jævlig. Ja, for der ser du det. Jeg synes faktisk smaken var overraskende god. Smakte ikke så mye, men jeg likte konsistensen. 2,5. Next item. Toy Titan! Nei, next item! Next item! Dette er Oreo småbiter. Dysleksi! Oreo snøbiter. Ok, så dette er Oreo snøbiter. Hallo. Du ser så nær ut. Ja, men da tar vi en kvar, så prøver vi. Okay, 1, 2, 3. Har det ikke vært en hasselnøtt smak? Jeg var litt imponerende, den her. Da kan jeg starte igjen. Ja. Du er enig med oss her, men... Jeg vil gjøre den 2,5, bare for... At den er uoriginal. Verdens korteste mann her. Du tok 3, du tok 2,5. Yes, det stemmer. Nei, jeg er faktisk enig, mann. Det er ikke så originalt, men jeg elsker sjokolade, så det blir 5. En 3. Next one, John! Tar vi den kuppen der. Oi! God jul! Brunost. Jeg er ikke noen fan av brunost. Gjerne skyl den første som sender. Den er brun. Lukt. Ja. Hva er oppe her, Lunders? Hva er det momme? Men da tatt vi. Brunost. Skål. Skål. Den her smaker rett og slett bolle. Jeg er ikke noen fan av vanlig brunost. Den der, veldig god. Jeg tror faktisk jeg gir den en 4. Wow! Høyeste i dag. Wow! Jeg gir den også en 4. Helt enig med gutta. Godt bolle. Next item! Next item! Ok. Woohoo! Double trouble! Hey! Oh! Hey! Ok. Potetgull med smak av ribbe. Bibbe. Og her har vi med pinnekjøtt. Her lukta ikke ribba. Skal vi starte med ribbe? Det er den røyeste. Ja. Nei, det er, ja. Ja. Ok. Ok. Ja, se med han spiser pinnekjøttet. Ja.
Du har spist pinnekjøtt, du. Men, jeg sa jo vi spist pinnekjøtt. Start med ribbe. Kanskje litt sånn ettersmak av feit da, men ribba smakte ingenting. Da har jeg startet med feil, tydeligvis. Men, jeg synes pinnekjøttet smaker, det smaker egentlig ingenting. Sånn, jeg kjente ingen antydning til pinnekjøtt. Ribba akkurat samme, smaker mer paprika av den. Ribba får en 2-er, pinnekjøtt får en 2-er den har. 1,5. Sørlandskip slår jo aldri feil med tanke på at den er så sprø og god. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde sånn her når den er så sprø og god. Potetgullet var veldig bra. 1, 2, 3. Nå kom en beskjed. Nei, next item! Du sa jo det 3 minutter etter du sa. Next item! Her har vi Christmas... Next item! Her har vi en Christmas muffins. Det lukta veldig godt. Oi! Nei, muffinsen er god. Det var en veldig... Mjuk og god da, nei, mjuk og god muffin. Smaker veldig krydder han, og det er veldig godt. Jeg forventet jo at det skulle være en sånn pepperkakesmak. Hvordan type krydder? For krydder kan være så mangt. Pepperkakekrydder. Det var mjuk og fin og luftig, sånn som vi egentlig vil ha en muffins da. Går det noe økt i her nå? Mjuk, god, krydder, namn. 4. 4,5 fra meg. Vet du hva? 5. 5. 5 av 5. Next item! Jeg føler at det må være sånn her en heftig transition. Jula er her, min venn. Her har vi gifler i gingerbread. Ok, da kan vi jo ha 2 gifler hver. Normal gifler. Gifler? Gifler? Ja, ok. Dette er rett og slett en rød pose med Pringles, vanlig original, som er blitt malet brun. Det smaker helt likt. Helt likt, ja. Det var ikke noe imponerende, men det er posen av gingerbread. Ja, den var gingerbread, ja. Kanskje posen som smaker? Nei! Nei! 1, 2, 3! 2! Oi! 1, 2, 3! New item! Dette er Ribans... Labans... Nysfest... Med iskum og gelé. Med iskum og gelé! 1, 2, 3! Midt på 3. Transition. 3 av melkesjokolade med pepperkake! Denne vet vi ikke er ny, men vi vet at den ikke er ny. Men jeg har personlig aldri testet den før. Nei, altså jeg husker ikke hva den smaker. Jeg antar at det smaker pepperkake. Hvorfor? Det står det utenom. Helt knas. Jeg synes det var en veldig god blanding av... Altså, du tygger ikke noe. Og det er god crunch. Jeg vil gi den her en... Jeg husker fort jeg skal snakke. Veldig bra. Fyrtøft. Komboen i dag, temmet. High five. 5 av 5. Og da ser vi bare med en gang. Bum, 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 bum. Tis, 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 tis. 5 fra meg i dag. Det betyr at denne fikk 15 av 5. Det her må vi bare være sånn. Har du kakke meg igjen, ja? Nei, vi er bare en kjole mattip. Søk på mattip celebration. Da har vi smakt på alt. Så dere må jo være så snille og si ifra om dere vil ha mer videoer med meg og Ludvig. Ja, det lover jeg med. Og så bare gjerne si ifra hva dere vil si ifra oss, for vi gjør hva som helst. Så bare skriv ned i kommentarfeltet hva dere ønsker at vi skal gjøre. Skål, folkens. God jul! God jul! Det er ikke noe inn, ja. Ja, det var helt perfekt. Altså, det der. Smak bare.